man. Døde. Døde du? Ble to-shotta av Norwich. Sånn helt død, liksom. Det var meg, da. Sånn 400 liv av meg. Ærlig talt, det var med meg, da. Altså, jeg kunne redde en fyr, da. Så kom en sånn smoker og dro meg opp i luftet, da. Ja, så skjedde det, akkurat. Og sånn ene teammateen min, da. Louis, han bare går forbi meg. Han kunne bare skutt meg med en gang. Bare gå forbi. I got a pipe bomb over here! Team kill. What? Ikke putte alle disse fucking gascans ned her. Blades march. Molotov over here!